Ja, skumt. Gullruten var på TV I går, Eddie's Man, og du har sterke meninger om dette her. Folk vant ting, ting ble vunnet, ja. Og alt var ikke rett. Jeg skal ikke si noe om alle disse priserne her, men jeg reagerte veldig da. Jeg har sett Magnus på NRK, folkens. Jeg var dypt imponert over alt det de fikk til med effekter og sminke. Ja. Mer enn noe jeg har sett I noen sett annen norsk TV-serie noensinne noen gang. Det også sånn at de ble plukket opp der ute I den store verden, at de ble sånn, de ble imponert ved det som ble gjort da, med proteser og sminke, og med digitale effektene. Men så kommer vi til norsk da, sånn, norske juryer og sånn, ser på serier, og bestemmer de på en måte at heimebane, norske fotballserier, har bedre da, effekter I sin helhet da, enn Magnus har. Der de på en måte hever omtrent alt som finnes av kreativitet I Norge I serien, og all slags effekter ting, men heimebane har bedre effekter. What the flying helsikken! Ja, jeg hiver meg på what the flying helsikken din, og sier at det høres ikke bra ut. Det høres veldig feil ut. Det høres ut som belønnende feil ting her. Ja, altså, jeg tror at juryen der ute, når de sitter og bestemmer dette til tider, og sier at, ja, heimbane, ja, jeg likte den serien, ja, det vet ikke hva de får til Hobart på TV, ja, det rimelig godt jobb, bare det. Og så fikk det de så ut, så det var folk på stadion, å, ja, ja, gjorde det, ja, ja, men ja. Må jo vinne. Magnus, jeg har ikke sett det. Altså, jeg vet ikke, men det føles litt sånn. Ja, jeg vet ikke hvem som stemmer på disse greiene. Nei, og så sminker jeg, altså jeg ser jo parterapi bare jækla bra. Det vanvittig kvast på måte manus og gjennomførelsen, skuespiller, alt det var veldig bra altså. Men sminker, altså ja, det figurer her, det mye bra sminker. Men opp imot alt det måte fantastiske som I Magnus. Ja, du har troll og greier som ser veldig bra ut og Ja, fantasy, sminke rett og slett. Ja, altså det på en måte et annet nivå som for noen verre å knytte seg til da, for det at du går på en måte inn I science fiction territory, fantasy litt sånne ting som det, og da faser jo noen ut da, da blir det bare det glaserte øynene og I juryen så sitter de bare rundt og ser dumt på hverandre, ja, paraterapi gjør bra det, ja, det egentlig, det lo jeg av. Ja, altså paraterapi jo basically å få en mann til å se ut som en dame I julig alder, ja, ja. Og ta på briller og funny wig, Litt begrenset med sminke, men det jo en jobb det også, tenker jeg, men det ikke det samme. Det ikke det samme, mye mer avhengig av at det får til I forhold til det, sånn, det fantastiske billedetrykket du skal ha I Magnus, ja. Og få det til landet, det krever noe annet, og mye større og mer svulstige sminke enn du gjør på parterapi. Vi snakker filmkvalitet mot sketch. Stemmer. Forskjellen her. Det en ren sketcheserie som stikker av med sminkeprisen. Stemmer det. Jeg var veldig glad hun som fikk prisen, og hun sikkert veldig flink å sminke. Jeg skal ikke ha noe imot på det, men det går opp imot Hollywood quality. Ferdig snakket, og det bare dårlig gjort. Det var dagens gullrute-rapport, I hvert fall fra meg.